Hei sammen, hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag bare si det at jeg takker veldig mye for supporten vi fikk på forrige video. Vi fikk over 60 likes på videoen. Jeg er utrolig også veldig, veldig glad for det. Det viser på at dere er også med, og vi kan klare masse likes på videoen mine og sånn. Det er veldig hyggelig, og jeg bare spør om vi kan klare 40 likes på videoen her på denne ukens failed recordings. Denne serien her kommer til å legge ut hver fredag. Vi kan legge ut en liten video av hvordan jeg dør på egentlig, hvordan jeg dør på hvert eneste klipp jeg recorder før, eller den uken før som jeg ikke klarer å få recordings på. Så det er egentlig ganske nice, litt av det mitt avverk fra vanlig journal games, eller få litt sånne morsomme greier, se meg veldig sur iblant, ja. I hvert fall tusen takk for at dere er også med, og abonnerer på meg og like videoen min, sånn. Det betyr veldig mye for meg, og jeg vil bare takke veldig mye for at jeg fikk over 100 likes på den der lite motivasjonsvideoen. Det gir meg veldig mye motivasjon når jeg holder på sånn, så med en gang denne videoen her kommer ut i morgen, og jeg kommer hjem fra jobb sånn, så skal jeg rekorde en ny video, så dere har en video til dere i morgen. Jeg styrker denne videoen her dagen før da, selvfølgelig, så ja, da skjønner dere sikkert. Men ja, kos dere videoen, så ses folkens, ha det bra. Oi, jeg spiller sykt dårlig, og det er egentlig trist. Ser du noe, liksom? Jeg fikk bare ett hit, men jeg har fått sikkert mange flere hits, og da booster jeg hverandre ut, supert. Der, han lagget, nice. Nice. Ja, dette var veldig moro. Dette var veldig moro. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my... Så fikk jeg lagback da! Er du sær? Jeg fikk lagback. Hei, folkens. Ser du om du har en liten video? I dag spiller vi Survival Games. Vi spiller Survival Games 7 Aftermath. Ja. Aftermath, tror jeg. Ja, vi kjører på. Vi satser på at vi får et bra game her nå, fordi... Per, nå i dag så har jeg ikke fått et bra game i det hele tatt. I hvert fall ikke når jeg spilte heller, så... Ja, se nå, ja. Se jo tragisk! Er det mulig? Oh my god, altså! Dette er ikke bra, jeg må slutte å gå på folk sånn som det der. Jeg håper hun tar den, eller han. Jeg håper han dør, han der, fyller. Nei! Tuller du med meg? Nå er jeg død. Jeg er så dårlig. Fy søren. Selv om de går nå for å ta hverandre, så skal jeg ta den her. Fikk ganske bra hitta på den der. Han går ikke dit. Er det mulig? Bare, nei, det tror jeg ikke kommer til å gå, for jeg kommer til å dø nå, så det er veldig nice. Vi kan prøve å tørne. Nå, her er en fyr. Se på det greiene der. Oi, vi tok den! Så døde vi. Jeg hater Survival Games, jeg hater det. Det er så ille! Hub. Nei. Yes! En time down, eller halv time down. Oi. Oi. Nei! NEI! Er det mulig? Tuller du med meg? Er du så seriøs med meg? Herregud.